Det diktet som du leser nå, Hans, til Sergej Jesenin, det handler jo da om en russisk lyriker som døde ung. Han falt ved egen hånd, men han rakk å bli verdensberømt på kort tid. Du sier til å begynne med diktet at vi er blodsbrødre, så det virker som du sammenligner deg selv med Jesenin. Kan du si litt mer om den slektskapen som du føler? Ja, det var det. Han kom fra små kår i en landsbygd borti hva heter det nå der? Sibir, ja, i Sibir kom han ifra. Og, men han var jo så stor en lyriker, Jesenin. Så det går ikke an å sammenligne seg med han, vet du. Men jeg synes det er vel likhet i utgangspunktet der. Ja, vi sa akkurat at du kom jo fra et skogsmiljø her på Eidskogen. Ja. Og ja, ditt møte med det litterære borgerskapet, om vi kan si det slik, opplevde du det omtrent som Jesenins og hans skjebne? Ja, det kan jeg vel si. At jeg gjorde. For det var jo liten forståelse for å skrive dikt i det miljøet der, vet du. Ja, du har jo hele tiden vært bøtt inn til det å være skogsarbeider, og du i diktet her, så du antyder jo på en måte at øksa, spanen og fellespettet, altså skogsarbeiderredskapen, på en måte har reddet deg. Du sier du har holdt ut lenger enn det Jesenin gjorde. Ja, han gikk jo for egen hånd, Jesenin, han var her 30 år. Men jeg har jo holdt ut lenger i det. Inntil hjertet mitt slo feil, og jeg ikke klarer det meg lenger i skogen. Det har vel til å være, Harvey, har vel til å være både skogsarbeider og lyriker? Ja, jeg jammer det fælt når jeg har fælt, men jeg tror at det var en fordel det å drive i skogen. For den tiden stod det hver seg i kø i huet på meg. Jeg skrev dem i det, for det kunne jeg jo ikke gjøre. For kameratene selv, så kunne jeg ikke blotte meg og sette meg til å skrive i skogen, vet du. Det var ikke tale om. Det gjorde jeg allerede. Jeg tenkte dem sammen i huet, da hadde jeg dem med meg hjem om lørdagen. Vi tog helgen og skrev dem ned. Ofte 6-7 dikt som jeg hadde. Skrev dem rett når jeg hadde det minste vansker med det. Så den evnen har vært totalt borte. Ja, du sa en gang i et brev som du skrev til meg for noen år siden, at det å være dikter, det var et såre ensomt metier, var slik du uttrykte det, altså at et ja. Ensomt yrke på en måte, det er vel det du kanskje tenker på nå? Ja, og spesielt å skrive vers, vet du. I den omgangsformen som hersket der inne på skogen, så var det noe helt fremmed der å skrive vers, vet du. Ingen som begrepte seg på det. Nei, det var så fælt. Det var kanskje oppfattet som bortkastet tid på en måte? Det som jeg følte aldri vite frem dikta mine igjen, og jeg hadde skrivet en stor haug, stor som en pute. Og det tenkte jeg da. Nei, jeg gikk med en kjørt til Kongsvinger, til Rolf Jakobsen, for han var redaktør i Glomdalen, og han da jeg avviser. Ja, og hette. Hun hette Kongsvinger Arbeiderblad den gangen avisen var døpt til Glomdalen. Ja, mens Jakobsen stod i, det var døpt om mens Jakobsen var redaktør avisen. Da gikk jeg fra Bølje til Kongsvinger med ryggsekken full med versen, og så til han da. Og han var fin kar, fin og vennlig, og tok imot meg så fint. Og hadde diktet mine en natt da, så på det, de plukket ut det som en syntes gikk an da, som jeg fikk igjen til Narvak. Ja, jeg fikk igjen alt, men det var noe han hadde syntes gikk an da. Det var det liksom roten til min første samling, som hette Tyrjelden. Ja, og den kom i 1945. Ja.
Eller så var dette diktet ferdig 2-3 før dem. Da var den boka ferdig, men da kunne jeg ikke gi noe ut, for det alle de større forlagene var NS-preget, da vet du.